Ja. Rett og slett. Liten luke igjen, og hvis han slipper samme luke I det strekket her som sist, kanskje så russeren at han fikk en luke her sist, og nå kan han ta vare på det. Det I grenseland. Han har to sekunder. Nå det den viktige siste bakken før stadion. Nå gir Maksim Vylegzjanin alt det han har. Det koster for Northug å komme opp der. Kommer han opp I det hele tatt da? Jeg synes han klarer seg bra I løsningen, Vylegzjanin. Men Vylegzjanin har en god langspurt som han har satt I gang her. Gjerdalen ferdig. Finn Hågen Krogh bak Northug. Kjører voldsomt I padlingen, og da skal han komme seg opp igjen. Dette russerens store sjanse til å slå Petter på slutten. Ja, se Finn Hågen Krogh. Han slipper ikke Northug en halv meter en gang. Og de I såpass kontakt oppå der at det skal være en mulighet. Ja, det mulig. Kan dere se om det noen forskjell på sporet på oppløpet, om det noen som gir opp godt enn annet? Ja, det ser litt nesnødd alle. Ja, du må ta de nærmest, de lengst fra publikum I hvert fall, for det nærmest publikum ikke gått godt. Lengst bort fra kamera egentlig. Men han har en solid luke her. Det blir tøft for de norske å hente inn Maksim Vylegzjanin, for det rask fart på oppløpet. Nei, og det det forholdsvis kort. Det går ikke. Jeg tror russeren har tidenes mulighet til å sette de norske på plass. Northug gir seg ikke, og langt foran Finn Hågen Krogh, men han tar ikke Maksim Vylegzjanin her. Russeren setter alle de norske lagene på plass I Norge denne OL-sesongen. Vylegzjanin knuser Northug og Finn Hågen Krogh, og det en russisk kjempeseier. Det smakte. Og han bruker egentlig Northugs medisin her, holder seg rolig I feltet lenge, og det han som setter I gang langspurten her. Se hvordan det smakte for russerne.